wash up a black hole and I watch the sun go down. Beyond the crooked streets of pain and misery, there was a girl who was waiting there. Best society. You may wonder what she's doing with the likes of me. I will tell you, 'cause it ain't no mess on me. Så jævlig vanskelig å få levert avisa på døra. Ring dem. Ring? Hvor mange ganger skal jeg si det, Bergesen? Det er du som er kunden. Det er du som har makta. Ring dem. De klarer å levere til meg, og jeg bor i femte. Jeg er bortkasta eller skritt. Det er faen meg ingen som bryr seg om en gammel mann som meg. Men jeg fikk jo trimmen min. Ja, for dette, da. Bergesen. Ja. Hvor mange da? Ta to på høyre og en på venstre. Jeg er litt trøtt i dag. Ålreit. Faen. Nei, men det var veldig hyggelig, faktisk. Det gikk kjempebra. Mm. Hvis man kan si det om en kveld som slutter med at man får døra i trynet, da. Jeg beklager det der, altså. Det kunne jo ikke gå. Nei, det var... Men tror du han kommer å ringe? Vil du virkelig det? Ja, en eller annen respons hadde vært hyggelig. Han svarte på meldinga di? Ja. Han betalte regninga? Ja. Ja. Der har du min brors hele og fulle følelsesregister. Nei, jo. Han har jo noe mer enn det. Jeg kan ikke helt sette fingre på det, men det er et eller annet ekstra der. Mm. Valium heter det. Nei, jo. Men takk for at du prøvde det, i hvert fall. Ja, jeg gir meg ikke nå, altså. Nå har det gått sport i det. Nå skal broren din ned. Ned? Herregud. Du sier jo selv han trenger å bli pult. Nei, det der var et veldig forstyrret bilde, altså. Pult? Broren din pult? Ingenting? Nei, du er bare litt rød. Ja, har klirveis. Du, hvorfor bør han ikke bare slutte med de der avisgreiene? Bergesen? Mm. Han blir så glad av det. La oss se, vet du. Hvorfor jobber du egentlig her, mannen? Mener du er jo åpenbart smart nok til hva som helst. Ikke spør så mye. Gå og behandle de som trenger det, du. Ja. Første gang dere er her. Ja. Svært hvor snakkesalig du skulle bli plutselig. Ja, jeg ville egentlig ikke komme hit, så... Nei. Mannen vil gjerne ikke det. Men siden det er første gang dere er her, så kan jeg jo begynne å fortelle dere litt om dere. Du, Karin, har lyst til at dere skal gifte dere, og du, Thomas, synes at det er en dårlig idé. Er det korrekt? Dere har barn, kanskje? Ja. Du, Karin, du har lyst på et barn til, og det har ikke du, Thomas. Karin, du prøver vel å holde en litt spøkefull tone på det. Prøver å si at, klart, gifte seg, det må man jo en eller annen gang i livet. Mens du vil heller holde alle dører åpne, Thomas, i tilfelle det kommer noe bedre i rekene. I tillegg så er vel et par damer der ute som du kunne tenkt deg å feie over før du mister håret. Du, Karin, du føler at det å gifte dere, det kan gjøre at dere kommer litt nærmere målet ditt, som jo er å få et barn til. Og du begynner å haste også, siden du er ferdig med å bli gammel.
Sånn! Det var vel det. Kan dere fortsette? Vær så god. Var det alt? Han tar aldri på meg lenger. Gjør jeg vel? Du gjør ikke det. Du rører meg ikke. Jeg gjør jo det. Vi har ikke sex lenger. Hva skal jeg tro da? Er det med deg noe galt med? Nei! Men hva er det da? Vet du hva? Jeg har hatt denne samtalen 100 ganger. Jeg tror ikke jeg orker å ta denne samtalen en gang til! Veldig, veldig bra, Thomas. Hold den tanken. Malin! Kan du komme inn med en klut til? Jeg begynner å bli litt hoven i øyet igjen, ja. Takk. Ja. Ja, så var det oss igjen, da. Har du tenkt over at forholdet deres kanskje bare er tomt? At det er over? Hva syns du om ekteskap? Nå er jo ikke vi her for å samtale om meg. Det gir jeg faen i. Om du skal hjelpe oss, så må jeg vite at du ikke er forutinntatt. Ja, nei, altså... Hvis man bor alene, så er man jo nøyaktig så glad som man selv er. Men hvis man bor sammen med noen, så er man jo i det humøret som den som er i dårligst humør i leiligheten. Når det gjelder ekteskap, så føler vi at det er meningsløst å gi bort halve friheten og doble ansvaret uten at det er noe særlig gevinst i enden av det. Hva mener du at et forhold skal være, da? Nei, det har jeg jo ingen formening om. Men det jeg kan si er at de aller fleste velfungerende forhold jeg kjenner til, de baserer seg ikke på kjærlighet, de baserer seg på skyldfølelse og samvittighet. Altså, kjærligheten går jo litt opp og ned, men skyldfølelsen, den er konstant, jevn. Hvis man føler at man skylder den andre bedre oppførsel på grunn av egne synder, så er det gjerne sånn at man er villig til å strekke seg litt lenger for å gjøre den andre lykkelig. Sånn sett så har jo for eksempel utroskap holdt liv i veldig mange forhold, altså. Tør du la Theo stå alene i butikken? Hvorfor skulle jeg ikke det? Muligheten er jo der for å tømme kassa og prøve å imponere en eller annen jente. Den skaden du kunne utredet med en penis, Eva. Ja da. Vi hadde også penis en gang, husker du det? Da vi var 1920. Hadde den følelsen av å bare kunne få til absolutt alt. Baller? Du blander sammen penis og baller, Eva. Altså, mot har jo ingenting med penis å gjøre, det burde du ha lært. Av og til så har jeg tenkt at når Theo flytter ut, da skal jeg bare sette meg på et tog uten å vite hvor det skal. Du har ikke gått glipp av noen ting, Marianne. Jeg har tatt det toget igjen. Det eneste jeg har igjen for deg, det får jeg plass til en bag på en lånt sofa. Du har jo et hjem, en sønn, et sted å høre til. Du har ingenting å klage på, altså. Bortsett fra den ringelyden din, Karl. Ja, nei, det er ikke ringelyd, skjønner du. Det er huskelapp. Det er Theo som er lagt ned, bare for jævlig. Jeg skjønner ikke hvordan jeg skal bytte tilbake, ikke sant? Hva er det du skal ringe av, mamma? Dag? Nei, jeg har bestilt psykologteam til han. Hæ? Ja, altså, han vet jo det. Jeg skal bare minne ham på det. Altså, det er ikke psykolog. Det er mer en emosjonell behandler, kan du si. Hvorfor da? Han trengte bare en skulder å gråte på. Skjønner. Du, søstra de ringte. Er det i forbindelse med den der terapitimen hun har satt meg på? Nei, det vet jeg ikke noe om. Men også at hvis du ikke ringte tilbake snart, så kommer hun til å troppe opp her på kontoret. Steierevne. Minn meg på at jeg fører opp det i journalen hennes. Du har ikke en journal på søstra di? Du har det, du. Du, det er ikke sikkert at terapi er noen dårlig idé for deg, Dag. Nei, nå må jeg hjem. Hvis du gidder å kansellere resten av avtalen for i dag, så er det veldig fint, altså. Alle sammen? Ja, alle sammen. Men hva skal jeg si da? Kan du si at hvis de har så store problemer at de trenger en samlivsterapeut, så bør du kanskje heller bruke penger på en boligannonse en svær tilgjengel. Så da sier jeg at du blir syk og de får prøve neste uke? Ja, gjør det. Si akkurat dette med Marianne også, gidder du. Adios. Hei. Ja. Uffa meg da. Stakkars det. Ja, sånn.
Sånn. Kom med meg, du, så skal du få deg en kopp te. Den koppen kan du ta med deg hjem etterpå. Vil du det? Hæ? Hva er det som er så fryktelig ille at du måtte ha en skulder å gråte på i dag? Mamma. Var det mamma? Uff, mamma. Har du noe volume? Hvordan kom du i regnet? Jeg følte tranggammeren under. Det er jo jeg som pleier å kjøpe deg. Ja, jeg vet det, men nå har ikke jeg. Og det vet jeg du har. Jeg skal bare inn i gangen. Ok. Vent der, da. Nei. La meg introdusere Kung Fu Panda. Herlig. Hva skjedde med Snoopy, egentlig? Snoopy vil ikke snakke med meg lenger. Fin panda. Ja. Kung Fu? Ja, jeg vet det. Det er min. Du ble litt betatt av hun der datedama som var her sist. Eva? Yes. Hvordan er? Du slapp henne inn i gangen, jo. Tok meg 3 år, da. Skal vi snakke om hva som plager deg i scenen, kanskje? Eller? Jeg regner med at jeg må høre på det uansett, så... Jeg vet ikke. Det er ikke mye morsomt enda, altså. Jeg pleier jo ikke å være det, for deg. Du kan jo snakke til pandaen. Veldig godt å lytte. Jeg var på jobb i går. I Fredrikstad. Hvilket jo vinterstid er som et Bagdad med portforbud, så jeg stakk innom hotellbaren. Nei, det er en viske. Du er så utrolig pen. Du er ikke herfra, du? Nei. Du kjenner meg kanskje igjen. Det er Kai fra Langeflate, bare der. Ta med Heineken også. Så tenker jeg på... Er det her du sitter, jenta mi? Faen, jeg har sett dette overalt, jeg. Jeg sitter her borte. Hallo. Hei, hyggelig. Benedikt. Line. Takk. Tror jeg. Ja, det så ut som du sløt litt rann. Ja, det begynte å bli litt mye. Det der er en verdensomspennende sekt, vet du. Blesermennene, de skal du passe deg for. Det er jo burgunder, aller verst. Det er blesernes svarte belte. Du må ha hentesveis for å gradere. Det var ikke så ille. Nei. Sier det bare for å fremheve meg selv litt, da, vet du. Du er ganske annerledes, da. På en fin måte, håper jeg. Du, vi må gå på rommet mitt. Hæ? Jeg kan ikke la Bjørnar være alene. Bjørnar? Ja. Han har vært på undersøkelse i dag. Ok. Så blir man så ille redd hvis han våkner og jeg ikke er der, vet du. Skal sette noe, han ble så glad. Han fikk en sånn liten leke og greier. Ok. Jeg må slappe, han sover. Psykisk utviklingshemma. Hahahaha.
Fy faen. Har du prøvd? Dette hadde jeg klart så mye bedre enn deg, i hvert fall. Du, vær så god. Du vet hva jeg mener. Broren din, du har mast på meg hele dag. Det er ikke sånn hun får viljen sin med menn, altså. Men hallo, du kan jo ikke si at det er idiotisk å sende Dag på terapi. Men han er jo lykkelig. Han har sitt eget system. Ja, det hadde Rain Man også. Dessuten, du burde jo bare takke meg. Altså, hans system, det gjør at dine sjanser, de er jo like null. Du må gjerne la deg gå sport til de som bare gidder for min der. Du, jeg skal gi deg et fair tilbud, for du vet han ikke kommer til å gå. Ja, og det er? Hvis jeg klarer å få meg terapi, så slipper jeg å betale hvis ikke jeg får ham i seng på neste daten. Neste date? Hvordan i huleste har du tenkt å få ham på en ny date, da? Jeg skal få ham i terapi. Du, den timen den er om 50 minutter, altså. Ja, greit. Ja, lykke til, ja. Ha det. Morgen. Må du komme hit, da. Hei. Hei. Bare vent litt, Trond. Takk. Ja. Har jeg putet til? Hvorfor det? Hei. Hei. Kan jeg komme inn? Jeg har akkurat laget kaffe. Ja, perfekt. Jeg tror du misforstår, for jeg må drikke kaffen mens jeg er hjem. Ja. Ja. Jeg ser meg nesten gå inn og drikke kaffe nå. Ja, så du byr ikke gjestene dine på kaffe? Du kan bare gi opp. Da slipper jeg ikke inn. Ja, Bendik er ikke så veldig glad i kaffe. Han er mer sånn øl, whisky og trompet-type. Ja, og han er som en israelsk grensevakt der verden er Palestina, så... Men det er veldig godt og varmt under pleddet her, altså. Du! Stikk av. Kom igjen. Ja. Ja, bare vent her da, så skal jeg hente et par kopper. Hyggelig sist. Ja. Ja, jeg er ikke her for å småprate. Jeg vet du hater det, så... Jeg vet at du har en terapitime om en halv time, som du har tenkt deg å sluntre unna, selv om søstra di allerede har betalt de 1800 kroner det faktisk koster. Men det betyr ikke at det ikke er et snev av gentleman igjen i deg? Nei, det er jo en prisverdig tanke, det, altså. Ja? Men jeg tror jeg vet hva terapeuten kommer til å si, så... Åja. Så har jeg ikke bedt søsteren om hjelp, eller? Nei. Hun tror at jeg har et problem, fordi hun mener at hun og jeg er helt like. Noe vi jo i og for seg er også, men ikke akkurat på det punktet der. Som er samliv? Så samliv er litt belastet uttrykk, altså. Litt sånn som parmiddag. Men kan det ikke bare gå for min skyld, da? Sånn at jeg virker som en bra dame for søsteren din. Ja, det er jo deilig manipulativt, det. Ja? Mhm. Så det går, da? Jeg har aldri vært der før, men mentalt så har jeg vært på denne sofaen siden jeg var 11. Jeg har veltet hver stein i det huet her i 28 år i et forsøk på å komme på et bedre alternativ. Hvorfor velger de sofa? Jeg har alltid trodd at man er mye mer skjerpet i en stol. Terapi, mitt forhold til min egen terapi, er stille vann er best å ro i. Hvis vannet er fint og både ro og bade, hvorfor skal man på død og liv skrape opp mudder fra bunnen? Jeg klarer meg fint. Og for all verden sier jeg at dette er. Jeg vet ærlig talt ikke hva jeg gjør her. Hva tror du selv? Er det alt du har kommet med? Det var søsteren min som var med drar til, jeg ville ikke skuffe henne. Hvorfor ikke? Fordi det er søsteren min, ok? Du, må den hunden være så nærme? Plager den deg? Ja, den er litt nærme, bare.
Skremmer det deg nærhet? Hør her, quizmaster. Jeg vet hva du gjør. Jeg er sikker på søsteren min har sagt at jeg isolerer meg fra andre mennesker, og særlig da kvinner. Men min ensomhet, som hun kaller det, det bunner ikke noe angst eller traumer, i hvert fall ikke kjønnsrelatert. Det bunner i det faktum at jeg ikke ønsker å påføre hverken meg selv eller andre traumer, ok? Hvis man er enerådende, så har man selv konsensus på hva man føler. Man slipper å ta ting opp til debatt. Man slipper å ta hensyn, og man slipper å bringes ned. Du er med andre ord redd for nærhet. Nei. Men det skremmer deg. Men hør da, det er jo et valg. På lik linje med å bli samboer eller å gifte seg. Eller å få en jævla hund. Som kanskje er det feigeste alt, for da kan man dominere og herse med et annet vesen uten å ta hensyn i det hele tatt. Merker du at du blir sint? Nei. Jeg tror du blir det. Ja vel. Jeg vil at du skal si eller gjøre det første som faller deg inn. Nei. Ja, men du har et problem. Du er ikke i kontakt med dine egne følelser. Jeg vil at du skal si eller gjøre det første som faller deg inn akkurat nå. Nei. Gjør det. Nei. Gjør det. Sånn. Beklager, den kommer jo helt sikkert til å klare seg bra. Hvis du ikke knytter deg til andre, så kommer du ikke til å oppleve den type sorg. Så her er kortet mitt. Hvorfor ringer du deg nå? Jeg er spesialist.